skrive boka Dybdelæring i skolen. Jeg er Siv Måseidvåg Gamlem. Og jeg heter Wenke Mork Rogne. I dagens læringsforskning så er verdien med å mestre ulike kompetanser framhevet. Det er kompetanser som samarbeidslæring, arbeid med selvregulering, kritisk tenking og dybdestrategier. Dette er et element som vi har med i denne boka. Og vi håper at denne boka kan være med på å gi økt kunnskap om hva dybdelæring er, og at boka kan være til nytte, glede og inspirasjon. Lykke til!